Takk for veldig interessante innledninger. Før jeg lar salen stille spørsmål, kan jeg få anledning til å kommentere hverandres innlegg. Og jeg tenkte kanskje dere kunne si hva dette valget kan bety på litt lengre sikt. Hva det betyr at Front National har gått fra å kunne få 18% oppslutning i andre valgrunde i 2002 til å nå kunne få mer enn det dobbelte. Hva det betyr at i første valgrunde var nesten halvparten stemte på EU-kritiske kandidater, og hva som det kan bety både i parlamentsvalget og senere at partisystemet virker sånn i oppløsning. Vil du gå først, og så kan dere tegne dere i salen. Jeg tror du bare også må kommentere hverandres innlegg. Ja, du kan jeg komme med fire små kommentarer? Ja. Punkt 1. Pernilla, du sa at, utenrikspolitikk ikke er på en måte dominerende i dette valget. Jeg mener det motsatte, nettopp fordi at Nasjonal Front har klart å snu den politiske aksen fra venstre til høyre til åpent lukket. Så for første gang noensinne under Femte Republikken så vil vi få en valgkamp som er basert på spørsmål om EU og globalisering. Hvorfor det? Og det er jo min påstand. Det er fordi at tradisjonelt så har presidenten i Frankrike fungert som en slags filter mellom innenrikspolitikken og utenrikspolitikken. Det vil si at valgkampen dreide seg hovedsakelig om innenrikspolitiske og økonomiske spørsmål. Alt som var utenrikspolitikk var utelukket av det kan se litt merkelig ut, men sånn var det. Svekkelsen av presidentembetet under de siste årene, og da mener jeg spesielt med de tre siste presidentene som har vært katastrofale for Frankrike. Chiracs to mandatperioder, Sarkozys hyperpresidentembete, eller hyperpresidensialisme, og Hollands relative svake presidentembete har svekket presidentembete, og dermed åpnet opp for at innenrikspolitikken filtret bort det. Det er mitt poeng. Punkt 2. Farlig situasjon når det vi kalte for cordon sanitaire, det vil si at man hadde en republikansk front, ingen skulle alliere seg med Nasjonal Front, nå har man åpnet opp. Nicolas Dupont-Aignan har et bittelite parti, men det partiet, og det sier han selv, er en allianse mellom patriotene og republikanerne. Nasjonal Front har vist for første gang noensinne at partiet er i stand til å alliere seg med andre partier i anledning av et presidentvalg. Marine Le Pens utenrikspolitikk vet vi ingenting om, men jeg kan love dere en ting. Hun kommer ikke til å ha den utenrikspolitikken som hun vil føre, av en grunn. Hun får ikke flertall ved parlamentsvalget i juni, og dermed, jeg tror det i hvert fall, og dermed så vil ikke hennes politikk kunne gjennomføres uten sterk motstand fra et annet flertall i nasjonalforsamlingen. Sannsynligvis høyresiden, som er veldig sugen på å ta hevn etter et tapt valg som måtte vinnes i år. Neste siste punkt, som jeg ikke klarer å se. Sentrum. Altså, hverken Macron eller Le Pen er nye politikere i fransk sammenheng. Altså, Nasjonalt Parti er et 40 års gammelt parti i fransk politikk. Det er et av de mest etablerte partier i fransk politikk under den femte republikk. Så ikke kom og si at Nasjonal Front er noe nytt. Macron er heller ikke noe ny. Macron er en superetablert fransk politiker som har gått opp alle trinn i maktapparatet i Frankrike. Han har heller ikke noe nytt. Han representerer ikke noe nytt i fransk politikk. Og sentrum er heller ikke noe nytt i fransk politikk. Sentrum dominerte hele den fjerde republikk. MRP, som er det store sentrumspartiet under den fjerde republikk, bygde opp landet etter krigen. De viktigste tiltakene som ble innført i Frankrike etter krigen var jo bygd av dette partiet. NATO-medlemskap, europeisk integrasjonsprosess. Det er sentrumspolitikerne som bygde opp landet. Så det at sentrum kommer tilbake som en opsjon i fransk politikk er egentlig ikke noe nytt. Det er bare at det viser hvor strekket den femte republikk er, og at noe annet er i ferd med å bygges opp. Takk. Nere, vil du... Ja, jeg vil gjerne kommentere direkte på det du kommenterte på meg, da, i og med at vi var litt uenige der.
Jeg vil jo si at Macron representerer noe nytt. Altså ikke noe nytt for altså, du er rett til at sentrum for jeg har eksistert i Frankrike lenge og han på en måte er fortsettelsen av det. Men han er jo ikke en politiker vi har som på en måte har en gammel traver i fransk politikk, ikke sant? Han representerer en ny politisk figur i Frankrike. For to år siden var det veldig få i Frankrike som visste om han, før han var mye i media når det gjaldt Loa Macron og så videre. Men det var jo veldig få som kjente til han, sånn at sånn sett, og han startet en bevegelse for ett år siden, og han har klart å nå til andre runde i presidentvalget. Så at han... nyhetsverdien der kan jo diskuteres, men det radikale med at de gamle partiene er borte, og at vi nå står med et ekstremt høyre og en kandidat som ikke som er under 40 år og ikke har et politisk parti, er oppsiktsvekkende. Jeg mener også at det representerer noe nytt. At Front National har kommet til andre runde, også andre gang i historien det skjer, og det skjer og med ganske mange stemmer da, i forhold til 2002. Når det gjelder dette med utenrikspolitikk, at det har vært et tema, jeg helt enig med deg at det som er aksen nå er global nasjonal, så indirekte har det på en måte blitt en tematikk, at man er liksom proteksjonisme mot det åpne. Samtidig så har man ikke diskutert utenrikspolitiske spørsmål i debatten, sånn jeg leser det i hvert fall, i veldig stor grad. Sånn at det er stort sett nasjonale reformer, og det, en annen ting som er interessant ved Frankrike er jo at man har sett at stemmen har gått til EU-kritiske partier. Samtidig så ser man i meningsmålinger at franskmenn er ganske positive til EU, og det er få franskmenn som egentlig ønsker å trekke Frankrike ut av EU. Så det er på en måte en sånn paradoks. Vi ser også at mange av de småkandidatene som man sa i første valgrunde på venstresiden, var jo ikke anti-EU. De var anti-kapitalisme, finanselite, men de så på EU som redningen. Poteau og hva er det hun heter? Erto, ja. Begge to var liksom positive, var mot Fillon, men positive til EU som de så på som noe som kunne trygge dem. Så det er en litt annen dynamikk da, enn det. Det er ikke nødvendigvis sånn at man er anti-establishment og dermed også anti-EU i Frankrike, som man er i mange andre, som man finner i mange andre land. En annen ting som ble nevnt tidligere er at når ytterkantene møtes så er det en fare for demokratiet, og det er helt enig i, og det ser vi nå, og det er liksom det skumle med dette, og det er også det at Macron må lykkes for at dette prosjektet, for at det skal reddes, hvis ikke så vil vi få populisme, nasjonalisme, ytterkantene tilbake med renter i neste runde. Men så er det at man skal huske på at Frankrike har også sterke institusjoner og stor grad av kulturell kapital. Så jeg tror Frankrike kan klare å komme gjennom dette her. Og når det gjelder styringsdyktighet også, så er det sånn at hverken Le Pen eller Macron kommer til å ha noe styringsdyktighet, for de kommer ikke til å ha noe flertall i parlamentet. Le Pen har jo problemer med, selv om hun samarbeider nå med Dupont-Aignan, så klarer hun ikke å samarbeide med veldig mange andre. Veldig få andre som vil samarbeide med henne, om noen. Macron har den fordelen at han kan samarbeide til høyre og venstre. Så selv om han ikke skulle få mange representanter i parlamentet, så kan han allikevel klare å på en måte nå ut. Og der har han jo noe til felles med Støre. Han har vel tro på dialog, han er veldig sånn kompromissorientert og sånn. Så dialog er en greie her. Og det han blir også kritisert for, at han er vag, og at han er enig med alle, og at han sier helt inn en même temps. Og, ikke sant? Så det er jo hans problem. Men det er også en styrke, det at han kan spille på flere. Ja, jeg tror jeg stopper der. Men det forutsetter jo nettopp at det er noen som vil snakke med deg. Og det er det ingenting som tilsier i fransk politikk historisk, at man skal sette seg ned rundt samme bord og nettopp styre vekselvis. Altså det at du har hatt en avmektig president i det såkalte samboerskap, fordi at man har hatt da et nasjonalt forsamlingsflertall som ikke utgår fra det samme som presidentens, det har jo kun skjedd liksom etter noe styringstid. Så at du fra dag én er per definisjon av mektig som president om å søke kompromisser, det er noe helt nytt. Så jeg er enig i at det er ikke noe nytt at sentrum er en maktfaktor eller en retning i fransk politikk. Men som oftest vil jo sentrum forutsette nettopp en høyre og venstre. Nå ser man kanskje nettopp at høyre og venstre aksen brytes ned. Ikke sant? Sentrum i 4. republikk, det var jo også en sentrum, det var en tredje vei mellom kommunistene og mellomgaullistene. Nå har du ikke de to definerende kreftene på motsatt side, så derfor, altså det er bare Orbán og ikke Macron som omtaler Macron som sentrumskandidat, for han sier at det er hverken høyre eller venstre, han sier ikke at det er sentrum. Det spennende blir jo å se om han
Og Macrons vei til makten vil heller være å redefinere venstresiden. Og du ser også det som nå skjer rundt tidligere statsminister Manuel Valls, som sier omtrent er i ferd med å gravlegge Sosialistpartiet. Og kanskje blir Macron den kraften som et renovert sosialistparti og kanskje et nytt sosialdemokratisk parti kan oppstå rundt. Og da er det jo vips er det tilbake liksom, i en sånn høyre-venstre akse. Sånn at, eller så må du eventuelt akseptere Macrons tenkning om at hvis han er sentrum, så er de andre periferi, i den forstand at det er system mot antisystem. Det er globalistene mot antiglobalistene. Men da er det også en helt ny måte å definere fransk politikk på. Takk. Da har vi noen spørsmål. Først et spørsmål her, og så var det et spørsmål bak der, og så et spørsmål her fremme. Og det er fortsatt god anledning til å tegne seg. Vær så god. Mitt navn er Wilhelm Bøhn. Spørsmålet er generelt til panelet, men spesielt til Pernille. Jeg synes din fremstilling av Macron og Le Pen er veldig tradisjonell. Samtidig så synes jeg motsetningsforhold i hva du beskriver som løsning, som det generelt er EU. Og det gjelder på to ting. Det ene var, du sier at Le Pen, hun er for merkantilisme, men samtidig så er det for at EU og Macron kommer til å stå hardt mot EU, nei, mot UK, ikke sant? Det er veldig viktig og bra at EU står mot Brexit. Og på sikkerhetssituasjonen så er det litt det samme, hvor du nevner at Le Pen kommer til å være svak og snill mot Russland, mens man kommer til å følge opp den fine, flotte EU-linjen, at man skal være streng og tøff mot Russland. Og det var hele poenget med EU, at man skulle ha økonomisk samarbeid som derigjennom skulle sikre freden. Er ikke det hele poenget? Du har kanskje misforstått litt hvis du tror at jeg er liksom min støtte til Macrons politikk, eller at jeg er liksom imot... Nå kan jeg si at jeg er mer bekymret om Le Pen kommer til makten enn Macron, det må jeg si, og det man skal jo være objektiv når man er forsker, men akkurat i dette tilfellet føler jeg det er såpass ekstremt. Jeg står for to sånne veldig ekstreme valg, at her velger jeg å være litt tydeligere akkurat på det. Men det er ikke sånn at jeg tror at alt blir fint og flott med Macron, og jeg kan heller ikke vite akkurat hva Macron eller Le Pen kommer til, hva slags utenrikspolitikk de kommer til å føre. Så dette er jo utifra hva de har sagt i valgkampen og hva som står i deres programmer. Sånn at det Macron ønsker er å følge opp den linjen man har med i EU i dag. Han er jo pro-europeisk, han ønsker å støtte den linjen. Det er jo det han har sagt. Mens Le Pen har jo sagt at hun ikke ønsker det. Hun ønsker et tettere forhold til Russland. Hva som er det beste løsningen her? Nå er jo også EU i ferd med å endre sin tilnærming overfor Russland, og mange tenker jo at man må myke opp for å prøve å få et større grad av dialog. Men her er det jo sånn at Le Pen ønsker jo å ta det veldig mye lengre i retning av et tettere samarbeid med Russland, som Frankrike har tradisjoner for historisk også. Så dette er jo ikke på en måte en sånn, hva jeg skal si, liksom, tale Macrons sak. Dette er på en måte å prøve å presentere de ulike politiske programmene sånn som de presenterer dem selv. Ja. En liten ting, og Pernille påpekte veldig riktig at Macron gjør det klart også i europeisk sammenheng at hvis ikke det skjer noe oppmyking av innstammingspolitikken, ikke sant, og en større grad av keynesianisme i europeisk politikk, så vil populismen fortsette å stige i Europa. Så det, den erkjennelsen er han klar over. Jo, alle sier at det franske valget er avgjørende for Europa, men jeg kan nevne to valg som er avgjørende for Macron og Le Pen. Macron kan ikke implementere et Tysklandsvennlig politikk før han vet hva som skjer til valget i Tyskland til høsten. Og Le Pen kan ikke implementere en eurofientlig politikk før valget i Italia, sannsynligvis også til høsten. Og det har hun sagt tydelig fram. Liksom. Vi venter på utfallet av valget i Italia for å igangsette en potensiell, og da må man vite hva er egentlig for nasjonalfronts europolitikk. Det er ingen som vet, og det kommer vi til å se klart og tydelig i kveld, når Macron konfronterer med dette. Hva vil du? Vil du ha en nasjonal mynt, og vil du ha en felles mynt? Når skal vi ut av euroen? Hvor mye skal det koste? Men hun er avhengig av å få allierte, og en viktig allierte av Movimento Cinque Stelle i Italia. Det er et spørsmål bak her. Ja, takk.
Macron representerer jo et veldig spennende forsøk på å fornye fransk venstreside, som nå gjennom Hollande igjen har demonstrert hvor fullstendig utdatert og uegnet deres løsninger er. Det jeg lurer på er, altså vi har jo nå, ser jo nå i USA at det er begrenset hva en president kan klare å gjøre av skade. Og jeg lurer på om en president Macron vil vise hvor, at det er også begrenset hva en president kan gjøre av gagn. Og vil fransk sentrum, høyre side, være ansvarlige og visynte nok til og at et president Macron kan bli en suksess? Hvis ikke, så kommer vel Le Pen enda sterkere tilbake ved neste korsvei. Takk. Det var kanskje et spørsmål til hele panelet. Kan kanskje samtidig forklare hvordan kohabitasjon, samboerskap, fungerer for de som ikke kjente det? Hva scenarier? Jeg tror ikke venstresiden kan vinne valget, parlamentsvalget i juni. Venstresiden er i midt oppi et sånt selvmordsprosjekt. Driver selvutslettelse og kommer til å fortsette med det sannsynligvis til parlamentsvalget og kommer til å lykkes med det. Så jeg tror at den eneste opsjonen er punkt 1, at Macron får flertall med sine egne kandidater. Mange er uerfarne, mange har ingen bakgrunn eller erfaring fra fransk politikk. Er det noe som er virkelig ønskelig? Det må man virkelig tenke på. Annen opsjon, Macron inngår et samarbeid med høyresiden. Jeg vil mene at Macron er kompatibel med en litt, sånn, litt mer moderat utgave av høyresiden enn det Fillon sto for. Ikke minst når man ser på det politiske programmet. Det er ganske mye likheter egentlig mellom programmet til høyresiden og Macrons program. Så jeg tror egentlig at skulle dette være tilfelle, så vil man ikke få en destabilisering av fransk økonomisk politikk, men en viss kontinuitet i forhold til det Macron så for seg. Ikke sant? Så han er ikke helt avhengig av å få et flertall med egne kandidater i juni. Det vil være min påstand. Nei, det er jeg helt enig i det, og jeg tror ikke han vil få det heller. For det vil være veldig oppsiktsvekkende hvis han skulle klare å få det på så kort tid, uten noe parti og med helt nye kandidater som skal stille i alle valgkretsene. Men jeg tror at jeg er helt enig med at han kommer til mest sannsynlig til å ønske å samarbeide sentrum høyre i stedet for venstre, og det er også fordi at han ønsker å representere, vise et brudd med det etablerte. Så jeg har jo tenkt tanken at jeg tror ikke det kommer til å skje, men han kunne ha samarbeidet med Alain Juppé. Og han har jo sagt at han ønsker en statsminister som er styringsdyktig og som har erfaring for å kompensere for den manglende erfaringen han har selv. Så jeg tror at han vil kunne klare å få, ved å orientere seg mer mot høyre, så vil han kunne klare å få det flertallet han trenger for å få gjennom mange av de reformene. Jeg tror at utfordringen blir for så vidt at høyresiden ligger ikke så nede for telling som vi kanskje kan tro. For eksempel mye skyldes at François Fillon fikk disse skandalene, og han var tross alt ikke langt unna å kunne ha utfordret Le Pen om andreplassen. Og om det finnes da en politisk kultur for at høyresiden nettopp skal gå inn i et konstruktivt samarbeid med en Macron, som de egentlig er redde for at skal spise dem til lunsj, det er jeg faktisk usikker på. Og det fordrer jo nettopp at han blir det der tyngdepunktet som liksom alt dreier seg rundt, og at det å ikke da ville være med på de reformene han foreslår eller lignende, at det blir fremstilt som lite konstruktivt eller som lite spenstig. Og det er faktisk det jeg kanskje er mest bekymret for, at du vil få en høyre regjering som nå skal passe på at ikke noen kommer og spiser av liksom høyresiden, og som egentlig prøver å spille ut Macron president. Og det oppsiktsvekkende med Hollande-regimet var jo egentlig hvor fort man så at Hollande ble utdefinert som en sånn, som et sentrum for fransk debatt. Ikke sant? Det kom alle andre, det kom Valls, og det kom Macron, og du fikk etter hvert Juppé og de på høyre siden. Sånn at det å være president gir seg i seg selv ikke nødvendigvis den autoriteten lenger i dag i fransk styre og i fransk debatt, hvis du ikke greier nettopp å definere alt rundt deg, da, for å si det sånn. Frank? Jo, men da glemmer du. Du ser på høyresiden som noe monolitisk i fransk politikk, og det gjør jeg ikke. Det vil si at den, på samme måte som du fikk et brudd på venstresiden,
både mellom de radikale venstrepartiene eller kandidatene og sosialistpartiet, men innad de sosialistpartiet, så får du samme brudd på høyresiden og innad de hos republikanerne. Sant? Altså, du har jo hatt en kjempekamp mellom Fions linje og Juppés linje, ikke sant? Og husk på at for ett år siden så var Juppé den sannsynlige vinneren av primærvalget. De står for to helt forskjellige linjer, ikke sant? Altså, Juppé er en sentrums moderat politiker som er Macron-kompatibel, vil jeg hevde, mens Fion sto for en mer liberalistisk linje og spesielt ultra-verdikonservativ, som ikke var uten videre forenlig. Men med den delen av republikanerne som er med moderate. For dem så var hverken Sarkozy eller Fion deres kandidat. Juppé var jo mer. Så høyresiden er også i ferd med å bygge seg opp igjen etter et dramatisk valg. Jeg minner om at på samme måte som sosialistene måtte vinne valget i 2002, så måtte høyresiden vinne valget i år, og gjorde ikke det. Så det tar litt tid å reise seg opp igjen etter en sånn fiasko. Så de trenger en allierte, og de kan komme til å finne en allierte hos Macron. Jeg tror at man ikke skal undervurdere det som skjer i Frankrike nå. Den på en måte, det er en revolusjon på gang, og jeg tror faktisk at det høyre-venstre-aksen er i ferd med å på en måte endre seg totalt. Jeg tror du kan fort se splittelser, nye partidannelser, og det vil på en måte mange av de tingene som på en måte var sant før, ikke nødvendigvis gjelder lenger. Og så tror jeg det er riktig det at høyresiden er såpass mange sider, og mange har ønsker og samarbeid med Macron, for jeg tror den dramatiske situasjonen mange franskmenn føler at de er oppe i nå, og særlig da i moderate høyre og Sosialistpartiet også for så vidt, men de ligger jo nå veldig langt nede. Det er et behov for å redde prosjektet på en måte, redde liberale prosjekter, og jeg tror det mange kommer til å være kompromissvillige for det. Og så en siste ting jeg vil si er at jeg snakket om hva presidentens styringsdyktighet. Man skal jo huske på at presidenten også har selv i en kohabitasjon så har han le domaine réservé, altså han har jo sitt område som han har en del mer makt på. Frankrikes president anses jo for å ha veldig mye makt. Så til tross, når det gjelder innenrikspolitikk, så vil han jo være bundet veldig mye av parlamentet. Men i utenrikspolitikken så kan Le Pen og Macron gjøre veldig mye uten at man nødvendigvis har støtte nasjonalt. Så jeg tror det er viktig å ha med seg. Et spørsmål her. Mathilde Fasting i Civita. Jeg skal egentlig litt inn på de samme tingene som dere begynte å snakke om nå, nemlig forholdet mellom presidenten og parlamentsvalget. Og da kunne dere kanskje si litt om hvordan dere ser at, hva ville vært drømmesituasjonen for Macron i parlamentsvalget? Og tilsvarende, nå har dere sagt mye om Macron, men kanskje også Le Pen. Hvordan ville hun klare å manøvrere og ikke manøvrere i de både innenrikspolitiske saker, kan dere jo godt ta, siden det har vært fremme i valget. Og siden dere sa nå at presidenten hadde mye ressurser og kunne gjøre mye utenrikspolitisk uten parlamentet, så har dere for så vidt sagt at da er han ikke, det er ikke en av dem så veldig avhengig av hva som foregår, eller hvordan det blir satt sammen, da. Men litt mer om hvordan dere tror det vil bli satt sammen. Men bare en veldig kort. Pernille, du snakker om domaine réservé. Det er ingenting i grunnloven som snakker om domaine réservé. Det er en tradisjon i den femte republikk. Det er ikke grunnlovsfestet. Slik at fordelingen av innenrikspolitikk og utenrikspolitikk, hvis man ser bort fra de grunnlovsartiklene som gir presidenten spesielle makter, så er ikke den fordelingen uten videre avklart på forhånd. Sant? Altså, det har vært en forståelse på hva presidenten skulle gjøre kontra regjeringen. Men det er jo et resultat av praksisen. Minner også om at du skisserte et dramatisk bilde av cohabitation. Cohabitation er ypperlig. Cohabitation er det systemet som... Altså, franskmenn har jo blitt tvunget til å velge mellom to pilarer. Ikke sant? En venstre pilar og en høyre pilar. Og så er de ganske kloke mennesker de også. Når man ikke har mulighet til å ha stor koalisjonsregjering som man har i Norge eller i Tyskland, så lager de sin egen versjon av stor koalisjon ved å ha en president med en politisk farge og en regjering og et parlament fra motsatt farge. Dermed så gjenoppretter man en form for tvunget stor koalisjon. Og det har man sett i europeisk sammenheng blant annet ved at de perioder hvor det har vært samboerskap mellom Mitterrand for eksempel og Chirac var ikke nødvendigvis perioder hvor det var systematisk krise på toppen av maktapparatet. Det kan også gi veldig mye leverage ved at presidenten og statsministeren står sammen, og dermed så vet man at
hele landet, altså at venstresiden og høyresiden er enige om utenrikspolitiske nøkkelspørsmål. Så en veldig fransk definisjon av storkoalisjon, altså hvor man egentlig hvor det sitter to menn på hver sin side av bordet og egentlig roper til hverandre. For det er jo ikke et maskineri som er bygget for å lage kompromisser. Altså det er klart at, ikke sant, der, og det er interessant å lese memoarene rundt, til mitt, altså, og historien til både Mitterrand og Chirac rundt nettopp hvordan man måtte enes før man skulle i EU-toppmøter, hva man skulle mene, og den ene satt omtrent og sparket den andre i leggen under bordet og sånt, for at de ikke skulle si noe som den andre egentlig skulle si. Men ikke sant, i innenrikspolitikken så har den ene helt da abdisert, og det er i strid med liksom den republikk, altså femte republikkens ånd, hvor hele poenget med at du skulle ha en president som var valgt av direkte av folket, som hadde folkets legitimitet, skulle også da derfor ha styringsdyktigheten. Når den som da er valgt av folket må abdisere fordi at de folkevalgte mener noe helt annet, da er du inne i en logikk som ikke gir den styringsdyktigheten som egentlig har vært Frankrikes styrke da, gjennom etterkrigstiden eller de siste 60 årene, og som også har gitt Frankrike den plassen i EU som det har. Bare til drømmesituasjonen for Macron i parlamentsvalget, sånn som jeg leser han, så ønsker han, eller han sier jo selvfølgelig at han håper at få en flertall i parlamentsvalget, men det skjønner han nok ikke skjer, og så håper han å bli da den, altså at det blir en bevegelse rundt ham, hvor de andre etter hvert slutter seg til nettopp sånn av kompromissvilje eller liksom av fornuft, og at det kommer folk både fra Sosialistpartiet og fra de andre partiene og slutter seg til denne nye bevegelsen. Det er nok det han håper på, det som han også for så vidt har sagt i noen intervjuer nå, at de vil nok etter hvert komme på plass. Og det er nok det som er sånn sett drømmesituasjonen, at det vil være et litt åpent scenario. Og sånn sett så kan det hende at det viser seg også at det som at selv om du har hatt høyre-venstre blokker, så er jo ikke disse partiene i Frankrike er ikke så stivbente eller rigide som kanskje vi kjenner dem, og hvor det også er mye lettere å gjøre overganger og gå inn i noe nytt da, hvis man ønsker, og man ser at det andre skipet er i ferd med å synke. Det er et spørsmål bak her. Hei, jeg heter Erik Storelv. Jeg har studert i Paris, statsvitenskap, og er investor og finansiell rådgiver. Jeg reagerte litt på noe som kom i panelet, men som ble korrigert nå. Det er at man sier at dette er et stort nederlag for de etablerte partiene. Og mitt spørsmål er, har man ikke begravet partirepublikken litt tidlig her? Når det gjelder Sosialistpartiet, så deler jeg det analysen som er blitt gjort, som at det er et slags selvmord. Men når det gjelder partirepublikken, så vet vi jo ikke om de kommer tilbake under stortingsvalget, parlamentsvalget. Det er min teori. Og selv om Fillon da ikke ble nominert for andre runde, så var det mest knyttet til personlige ting rundt hans moral i forbindelse med misbruk av offentlige penger. Så mitt spørsmål er, tror dere at partirepublikken og høyresiden virkelig vil få et virkelig varig nedtur, eller tror dere på en gjennomstandelse om noen måneder? I så tilfell så blir det en konstellasjon som dere har vært inne på nå, med et samarbeid med Macron, så vil være et bra styringsdyktig politisk system i Frankrike. Hvem ønsker du, Frank? Problemet med å lage et stort parti. Sant? Før hadde man, altså, den femte republikk har vært basert på topilarsystem, ikke sant, venstre og høyre, men fire partier. Man hadde et kommunistparti og et sosialistparti på venstresiden, og man hadde et sentrumsparti, UDF, og gaullistparti, RPR, flere utgaver, UMP, på høyresiden. Når man lagde republikanerne, UMP først i 2002, og så republikanerne, så lagde man et stort parti hvor konfliktene som før inntraff mellom partier fra da av skjedde innad i partiet. De spenningene, de finnes fremdeles i dag hos republikanerne, slik at jeg tenker på verdikonservatisme og Fillons kappløp og måte å avpette et nasjonalt Fillons program og ideer. Jeg kaller det for en slags smitteeffekt, ikke sant, hvor Fillons ideer blir ikke det økonomiske, men på verdiplanen, blir mer og mer konservativt og mer preget av nasjonalt Fillons
egne ideer. Den dreining får ikke uten videre støtte i blant republikanerne, og Alain Juppé står for en helt annen linje, kjenner seg overhovedet ikke igjen i den linje som han så hos François Fillon. Slik at det er spenninger, og på samme måte som du får en avklaring i Sosialistpartiet, så må du få en avklaring når det gjelder vektlegging mellom velferdspolitikk og grad av liberalisme når det gjelder økonomi, men også ikke minst når det gjelder verdikonservatisme. Snakker vi om et liberalt samfunn, eller om et samfunn som stadig mer trekkes mot høyre, mot en form for reaksjonær politikk? Jeg kan bare si at jeg tror kanskje det vi ser nå er at republikken, vi kan godt tenke seg at man kommer tilbake til en situasjon før det store partiet blir etablert, og at du får en splittelse opp det tidligere RPR-UDF. Det er liksom det ligger an til nå, og det vil ikke være helt usannsynlig om det skulle skje. Og hvilke av de partiene da som blir mest dominerende er jo litt uklart. Foreløpig så er jo høyresiden sterkere enn venstresiden i fransk politikk. Men det blir spennende å se da parlamentsvalget, hvordan dette vil utarte seg. Jeg støtter egentlig begge de to synene, og så i tillegg så bare minne om at det franske høyrepartiet er jo nesten, altså det er jo mer et valgkamp apparat. Altså man har laget partier, enten som skal støtte opp under en president eller en presidentkandidat, og denne gangen var det veldig tydelig at man skulle ha liksom ett parti for å vinne valget, og også for å kunne arrangere da dette primærvalget. Og så viser det at det var jo ingen suksess, og derfor er nok det veldig i spill nå. Så det er langt mindre følelser og tradisjoner knyttet til partiet på høyresiden enn det er på venstresiden, ikke sant? Sosialistpartiet og selvfølgelig også kommunistpartiene, der finnes det store biblioteker med mange historiebøker om akkurat de partiene, men du har ikke helt den samme tradisjonen. Det er litt mer amorft på høyresiden, for å si det sånn. Da har vi fått et spørsmål fra Twitter, som spør hvor viktig er sentrum-periferidimensjonen i Frankrike, sammenlignet med for eksempel Storbritannia og Brexit og USA og Trump, kanskje da med tanke på Le Pens støtte. Er det noen som ønsker å begynne med den? Hvis man ser på valgkartet, så er det ingen tvil en tung dimensjon. Altså, storbyene og mellom storbyene gikk til Macron, og små byer og bygde og gikk til Le Pen. Så man har fått en todeling mellom sentrum og periferi. I tillegg til det så har man fått klassekampen tilbake i fransk politikk. Ved at Le Pen klarte å bli Arbeidernes kandidat på en måte som er helt litt uforståelig, men samtidig veldig rett å forstå, mens Macron blir oppfattet som kandidaten for middelklassen oppover, som jeg nevnte tidligere. Så det er en dobbelt todeling, sant? Både geografisk og sosiologisk man står overfor. Altså, du har jo ikke den samme, hvis det var noen som skulle tenke på Senterpartiet eller noe sånt, så har du jo ikke den typen utslag i fransk politikk, fordi at altså, det liksom det rurale Frankrike er uhyre viktig. Altså enhver presidentkandidat med seg selv er på Salon de l'Agriculture i Paris i februar, og klapper ulike kuer, og Chirac fikk jo en skrape da han omtalte liksom ku som feil ras, eller spurte om den ga melk, eller hvor mye melken produserte, og det var ikke en melkeku, eller lignende. Og det viste at han ikke kunne dette bondske Frankrike, som er uhyre viktig, og derfor er det er en identitet, altså det er en identitet som ligger i alle partiene og i alle bevegelsene, så du har ikke behov for noe sånn eget bondeparti da. Men bare det som er interessant er nettopp å se splittelsen mellom, skal vi si, altså når det gjelder Le Pen, så sliter hun, og det er et fenomen som man kanskje også har sett rundt populistiske partier i andre land, så sliter hun da med å vinne innpass i de store byene. I Paris, ikke store agglomerasjonen, men liksom i de bydelene som utgjør Paris, så gikk altså Le Pen tilbake, sammenlignet med forrige valg, og fikk 4,99% i første omgang. Og det, selv om hun nå har liksom vunnet innpass liksom i eliten og normalisert partiet, så sier det noe om et virkelig et delt Frankrike, spesielt når det kommer til Le Pen-stemmene. Da har vi et spørsmål her.
Jan Levy mitt navn. Fransk presidentvalg jo om makt, men franske presidenter opplever jo fort avmakt. Både Sarkozy og Hollande hadde jo flertall i parlamentet, men klarte ikke å gjennomføre sine programmer. Fordi kreftene utenfor parlamentet tradisjonelt veldig sterke i Frankrike. Dere har ikke vært inne på det her, men jeg tror også at Macron vinner og håper det. Men hvilket forhold har han til de utenom parlamentariske kreftene i Frankrike? CGT, de store fagorganisasjonene som med en gang kom på gaten og som stoppet til med Sarkozy, den hyperaktive Sarkozy, som hadde flertall i parlamentet og fikk ikke gjennom sine reformer innenfor arbeidslivet. Så jeg lurer på om dere har noen refleksjoner omkring det. Ja, Martin, vil du begynne? Ja, det er jo et viktig poeng det du sier. Altså, de har jo stor makt, men ikke sånn i antall. Fagforeningen står vel fortsatt for kun ca. 10% av... Altså, de organiserer ca. 10% av arbeidsstyrkene. Men de klarer jo å mobilisere sitt 3 millioner i gatene, og så har man ikke denne... Selv om det har vært noen forsøk rundt noen av reformene, og på å lage noe type for... reformer, hvor også de er med. Men det er et veldig bra spørsmål, fordi at og det er kanskje der når jeg liksom sier at Macron er ikke Obama og alle disse tingene, så er jeg kanskje litt der av min liksom personlige frykt også ligger, for at det er Macron kan fort gå i den fellen som vi kanskje så en antydning til etter første omgang, da han var og feiret på La Rotonde. Han blir den der inkarnasjonen. Altså, jeg skal ikke si noe gærent om menn som er født i 70-tallet, som har gått på eliteskoler i Paris og har jobbet i bank. For det er liksom beskrivelsen av meg selv. Men likevel så opplever jeg at han fort kan gå i den fellen, at han blir liksom bare et nytt bilde på denne eliten som ikke forstår. Hva så det med disse arbeiderne på Whirlpool-bedriften som var i raseri? Og det er klart at da ligger det ingenting for dem i å skulle, skal vi si, samarbeide eller inngå noen, skal vi si, noen pakt med bare nok en ny fiende i en ny Armani-dress. Jeg ser det litt annerledes. For to år siden så hadde jeg et forskningsopphold i Paris. Da var Macron ganske forholdsvis. Han var jo kjent i den forstand at han var minister, og han presenterte disse Leloa Macron på TV i en 3-timers debatt, hvor han ble spurt ut av fagforeningene, blant annet. Og hvordan han da klarte... Så han er på en måte en del av elitene, en del av det etablerte godt på eliteskolene, men måten han snakker på til, klarte å svare på spørsmål til lederen fra CGT på en måte, var en enkelt, med humor, klarte til og med å få han til å smile litt. Han har noen evner, så om han ikke er en Obama eller en stor taler, så har han en evne til å snakke med folk flest. Så han er ikke den... Han blir ofte liksom fremstilt som den eliterepresentanten som på en måte bare en ny liksom, som man har sett mye av i fransk politikk. Men jeg tror faktisk at han har noen evner der som kan komme til nytte nå. Og så tror jeg også en annen ting er at tiden kanskje er moden, for nå har det vært veldig mange som har slitt med å få til reformer i Frankrike. Og det er klart at man ser også at man har ikke klart å få fortsatt høy arbeidsledighet, man har store problemer. Kan tenkes at også fagforenings-Frankrike vil være med på, og da kommer jeg tilbake til at det nå er en veldig dramatisk situasjon i Frankrike. Jeg tror liksom det reformbehovet kjennes sterkere nå enn det kanskje gjorde for å få år tilbake. Da har vi et spørsmål. Ja, beklager. Jo, hans fordel og hans ulempe er jo at han, nå skal jeg oversette til, hvis jeg oppnir på fransk, objet politique non identifié, altså en undefined political object. Og det betyr at, altså, hvor står han? Står han til venstre? Altså, franskmenn har fortsatt problemer med å plassere, altså, de har en tendens å plassere til venstre og høyre, ikke sant? Altså, det der med å tenke nytt, er veldig vanskelig. Og det er speilet i fagforeninger. CFDT støtter han åpent og oppfordrer velgerne og sine medlemmer til å stemme på Macron, ikke sant? Mens FO har gått imot, ikke sant, og nekter å ta stilling, og nekter å oppfordre sine medlemmer til å ikke stemme på ham, eller i hvert fall ikke ta stilling.
Og dermed så er man tilbake til det vanlige skillet mellom venstre og høyre i fransk fagforeningsliv, på en måte, hvor arbeidsgivernes organisasjon støtter, mens arbeidstakernes organisasjon er skeptiske til en politiker som de oppfatter som en høyre politiker, mens frykten for CFDTs medlemmer er jo at han egentlig skal være en venstrepolitiker. Så her sliter han litt med, han har et avklaringsbehov, samtidig som Pernille sier, altså, jeg føler også at han har en kompromisskultur, for det er det som er problemet i Frankrike. Hvorfor går ting så galt i Frankrike? Det er fordi at det er kronisk mangel på konsensusbygging. Det er ingen kultur for det. Alt må skje mellom konflikt, og helst med 3-4 millioner stykker ute på gata. Altså, du får ikke gjort noe med det. Sant? Da er han kanskje den rette mannen til å sprøyte inn en ny kultur, basert på litt mer nordeuropeisk, eller kall det tysk konsensuskulturbygging. Og hans utgangspunkt gjør det kanskje mulig å oppnå det på en bedre måte enn før. Da har vi et spørsmål her. Ja, det er Severin Breivik fra Kolbotn. Mulig hørte feil, men først innleder nevnte at kirken var litt en faktor i valgkampen, uten å begrunne det mer. På hvilken side står de? Og vi vet vel fra Trump at plutselig stod de på Trumps side i USA. Vil høre litt mer om det, takk. Ja. Og det er jo veldig uvanlig i fransk sammenheng, for at i fransk sammenheng så tar ikke kirken stilling. Når jeg snakker om kirken, så snakker jeg hovedsakelig om den katolske kirken, ikke sant? I dette valget så har religion direkte og indirekte for mye større betydning enn noensinne. Indirekte ved at islam, islam er blitt et tema, ikke sant? Og dermed så har man diskutert islams plass i det franske samfunn, ikke bare med sekularismen som utgangspunkt, men også med islam som religion i det franske samfunn som utgangspunkt. Det er det ene, ikke sant? Og det andre er jo at man har sett at noen kandidater, og da tenker jeg spesielt på Fillon, har sagt helt åpent at han var katolsk, at han var katolikk, og at det betydde noe for han. Og så har han fått støtte fra noen merkelige grupper på ganske langt ute på høyresiden. Da tenker jeg spesielt på Sanskommen, som også sto fram bak han under demonstrasjonstogene mot homoekteskap for 3 år siden. Ikke sant? Så man har aktivert grupper på høyresiden, på ytre høyresiden, som har vært støttespillere for Fillon, og når jeg snakket om rift eller splittelse blant republikanerne, så er det klart også at en stor del av medlemmene i republikanerne ikke kjenner seg igjen i den type dreining mot høyre og mot en ny form for reaksjonær tenkning støttet av ultrakatolske miljøer. Ja, skal vi se. Mitt navn er Jean-Yves Gallardo. Jeg kommer fra En Marche-bevegelsen, så jeg er nok det nærmeste dere kommer En Marche-bevegelse og Macron i dag. Bare som en sånn liten replikk, takk for det veldig interessante innlegg. En liten kommentar til at Macron kanskje ikke er Frankrikes Obama. Altså, fra innsiden av bevegelse så kan jeg si at det som er fascinerende, det som har skjedd de siste månedene med Macron og Marche, det er faktisk at han har klart å samle franskmenn fra høyresiden og venstresiden, folk som faktisk tidligere ikke har engasjert seg i politikk. Jeg er en av dem. Alle de som jeg kjenner i bevegelsen har faktisk aldri engasjert seg i politikk før. Det er ganske fascinerende at en mann på så kort tid klarer liksom å samle så mange rundt et prosjekt som er, som dere sa, basert på konsensus. Og jeg tror faktisk han med sine verdier, det er en sånn verdivalg i dette, han har en måte å fremstå og samle folk. Han har en slags sånn sivilisert måte å opptre i politikk, som er ganske ny og forfriskende. Når han sier liksom at nei, man skal ikke bue Marine Le Pen, gå heller og overbevise de som har tenkt å stemme for henne, prøv å overbevise dem til at Frankrike og Frankrikes fremtid står på spill, og det er andre verdivalg som må til. Så her er det altså veldig spennende ting som skjer i Frankrike, og jeg tror faktisk at Macron på mange måter er kanskje en sånn hybrid mellom Obama og Trudeau, kanskje. Da,
Da tar vi et siste spørsmål bak her, og så kan hver av paneldeltakerne kommentere det innlegget og svare på spørsmålet og avslutte, komme eventuelt avsluttende kommentarer. Vær så god. Ja, det er Paul Bellamy, jeg er engelskmann, så jeg er litt ualminnelig interessert i EU for tiden. Dette med den ene kandidaten for og den andre mot, det er veldig enkelt, men det ingen har snakket om, og jeg lurer på om dere kan si noe om, det er hva slags EU vil Macron ha? Er han en Schulz-Junker ihugga veldig tettere og tettere integrasjon, og til slutt at det splittes i to gjenger, noen som går i en full fart og noen som går i halvfart, eller hva? Da tar vi det i egentlig, tenkte jeg, motsatt rekkefølge fra innleggene, så kan dere også oppsummere til slutt. Vær så god. Ja, så det ble meg allerede, ja. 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 Eventuelt så kan vi da Pernille svare på det. Ja, kan du ikke gjøre det? Og så kan vi ta en runde til slutt. Vær så god. Ja, så når det gjelder hva slags EU-politikk som Macron vil føre, så tror jeg at han åpenbart ikke er noen federalist. Altså han ønsker et EU som fungerer. Han ønsker et EU, og i forhold til det han har sagt og det som står i programmet, så ønsker han reformere EU, men samtidig ha et sterkt EU. Og han ser at på en måte for at Frankrike skal kunne lykkes, og for at Frankrike kunne spille en rolle i verden som det de ønsker å gjøre, så er det bare gjennom å ta lederskap i et sterkt EU. Så og hva slags reformer han ønsker å gå inn på, så sa jeg det litt i min innledning, at det er jo endring av eurozonen som han ser på som ekstremt viktig for å kunne klare å redde den økonomiske på en måte, situasjonen i Europa som sådan og i Frankrike. Og her tror jeg at han ønsker nok å utfordre Merkel litt på den på en måte innstrammingspolitikken og austerity-politikken som har vært på en måte det førende nå i mange år. Sånn at, sånn sett, men jeg tror Merkel allikevel også er åpen for endringer. Og jeg tror at Schulz Macron vil være det teamet som kanskje vil få til størst endringer i Europa. Men det aller viktigste nå, og det var en kronikk i Financial Times nå for et par dager siden som var veldig interessant der, det viktigste er at de kommer inn og justerer kursen og får til noen endringer. Og det, nå husker jeg ikke navnet på den som skrev denne kronikken, en kjent tysk finansanalytiker, husker jeg ikke. Ja, nettopp. Som sa at det som er viktig å få til nå er for eksempel at han konsentrerer seg om bankunion, for eksempel. At det vil være foran til hvert fall en utvikling på det området, så vil mye være gjort. Og det tror jeg er der han kommer til å sette inn hovedstøtet når det gjelder, og når det gjelder i forhold til, i og med at du er brittisk og i forhold til Storbritannia, så tror jeg som sagt at Macron kommer til å følge opp veldig mye av det som nå er lagt i EU. Jeg tror ikke vi kommer til å se noen stor endring der. Ja. Skal jeg avslutte også nå? Eller skal jeg... Ja, det kan du. Ja, okay. Bare si et par ting helt til slutt, for jeg tror vi har snakket litt om liksom, presidentens makt og sånn, og det er riktig som du sier at det står ikke i konstitusjonen at presidenten i Frankrike har disse domene reservet, men det har vært praktisert sånn, og det er ingen grunn til å tro at ikke det vil fortsette å praktisere sånn. Og det er en grunn til at Mélenchon har gått så sterkt ut og kritisert presidenten for dette, eller for, i det franske systemet for monarki, hva er det han kaller det? Jeg har kalt det system som er et sånt kongelig presidentstyre, ikke sant? Fordi presidenten har såpass mye makt. Og det er klart presidenten har mye makt når det gjelder for eksempel å foreta militære intervensjoner eksternt. Det kan han gjøre. Det er derfor Frankrike er så raskt ute for å intervenere steder, fordi at man ikke trenger å forholde seg til parlamentet. Så det er ganske mange ting en president kan gjøre uten støtte i parlamentet på utenrikspolitikken. Jeg tror det er viktig. Når det gjelder å komme tilbake til bare dette her med samboerskap og sånn, som på en måte er, som Frank sa tidligere, at det er en ypperlig ting, og det kan være det. Jeg tror det er en ting som kan være ypperlig for Frankrike i forhold til Macron, for det at han ønsker jo å velge en styringsdyktig statsminister med støtte i parlamentet. Og du vil få kohabitasjon under begge presidenter. For Le Pen vil det være veldig vanskelig, fordi at hennes politikk er det så lite støtte for i de andre partiene i parlamentet. Så uansett, så vil på innenrikspolitikk, så vil hennes prosjekt være mindre lett å gjennomføre. Og det var litt også for å svare på Mathildes spørsmål, som jeg ikke kom tilbake til i sted. Da tror jeg avslutter det. Ja. Per Martin Georgsen, og så kommer vi til slutt. Nei, altså,
Jeg synes det var fascinerende at vi fikk noe da vitnesbyrd. Det ble litt sånn halleluja-stemning rundt Macron. Jeg er ikke vant til det liksom, på Civita frokostmøter. Det som i hvert fall er ganske sikkert at Macron ikke får noe gratis. Fordi at han ikke er valgt på en sånn skal vi si, bølge hvor det er en enorm tilslutning, og fordi at det er også en veldig stor usikkerhet rundt hva han faktisk står for og hva han mener. Og derfor er han dønn avhengig av å skape resultater. Og det er kanskje det er liksom noe av min tvil da, til hvorvidt dette prosjektet lykkes, det er nettopp i hvilken grad er det denne krisefølelsen. For jeg opplever at når det kommer til Frankrike, så synes jeg det har jo vært mange av de samme politikerne, det er de samme ansiktene som går igjen, men det er også de samme debattene, det er de samme problemene som det var for liksom, 30 år siden og lignende. Så det er, sånn, det er litt sånn déjà vu-opplevelse, og jeg er usikker faktisk på om den krisefølelsen er sunket godt nok inn også i kulturen til at den utløser den endringen da, som er nødvendig for at du skal få altså en kulturendring, fordi at det er ikke nødvendig systemene eller strukturene, institusjonene det er noe galt med. Og da vil da for eksempel høyresiden, hvis de har flertall i parlamentet, vil en regjering utgått fra den siden, stå last og brast med Macron om en reform når det er 3 millioner i gatene. Vi får håpe det, men det utfordrer veldig mye i fransk kultur og i fransk politikk. Siste ordet da til... Jo, jeg er veldig, veldig enig med dette. For å svare på spørsmålet om EU, Macrons politikk i EU, jeg tror så... Til å være en ung mann så er han veldig... Altså jeg, når du leser han og du hører på han, så er han veldig opptatt av historien. Og han vet hva som står på spill, og han har faktisk et historisk ansvar på skuldrene. For at lykkes ikke dette denne gangen, så er vi tilbake til deg. Da er vi rett til scenariet til Michel Houellebecqs siste bok, Underkastelse, hvor Nasjonalfront, eller frykten for at Nasjonalfront kommer til makten 2022 er reell. Så du får litt følelse om at dette er siste mulighet, siste stopp før noe veldig, veldig skummelt skjer. Og derfor kommer jeg tilbake til EU-politikk. Jeg tror at han skriver seg inn i en økonomisk liberalisme, men han skjønner også at hvis ikke man får en bedre vektlegging av EU-politikken i retning av bedre likevekt mellom liberalisme og velferdspolitikk på EU-nivå, så kommer det til å gå fryktelig galt i de aller fleste land i EU. Derfor har han tatt opp noe som Marine Le Pen også har tatt opp, fordi vi har nesten ikke snakket om Marine Le Pen i dag, faktisk. Hun er jo også den andre kandidaten i dette valget, men han tar opp spørsmålet om det som burde vært gjort, egentlig. Det vil si en felles skattepolitikk, en felles avgiftspolitikk, en felles lønnspolitikk. I hvert fall sørge for at det ikke oppstår sosial dumping innad i EU, noe som vil oppfordre landet til intern konkurranse. Og det er også en måte å forebygge populisme på, ved at nettopp det Marine Le Pen prøver å fremstille ikke skjer. Ikke sant? Så jeg føler på en måte at det er forståelse for at noe mer enn videreføring av dagens politikk må til. Og det er økende konsensus blant andre europeiske land at dette er tilfellet. For å avslutte, det er et navn som kommer veldig ofte i dette valget, og det irriterer meg voldsomt grenseløst, og det er misbruk av De Gaulle. Alle har sin visjon av De Gaulle, ikke sant? Og det at man nå bruker De Gaulle som vikarierende motiv for å etablere Frankrikes storhet internasjonalt, er noe som når man vet hvor total konflikten mellom De Gaulle og det franske ytre høyre har vært. Ikke sant? Altså, dette er en tid hvor alt blir blurred, altså alt blir forvirrende. Og det som skremmer meg for å avslutte, det er at velgerne selv har mistet litt fokus på hva som er på spill i dette valget, og hvilke valg som gjelder for dette landet. Så det uroer meg. Takk. Tusen takk til panelet. Tusen takk til dere i publikum for oppmøtet. Vårt neste fokusmøte er om nøyaktig en uke. Det finner sted ikke her på Café Christiana, men på Nationaltheatret, og er i samarbeid med Nationaltheatret. Og temaet er «Hvem er dagens Machiavelli?». Vel møtt, og takk for i dag.